aller beste med Åsane må være at vi har masse fin natur. Det er kjempegodt miljø å vokse opp i og være i. Beste med Åsane er helt klart folkene. Det beste med Åsane er at vi har en fantastisk fiskebutikk. Det beste med Åsane er at vi har mange treningsstudier, så du kan trene gode vind.